Hallo alle ute, velkommen til Cups and Crims I Minecraft. Dette oi. Dette inspirert av Counter-Strike, rett og slett. Du kan kjøpe forskjellige våpen, og det rett og slett en FPS I Minecraft, og det virker I hvert fall veldig kult. Jeg har aldri spilt selv, faktisk. Åh, jeg tror man setter opp lydnett. Der har vi den. For de har lagt inn... oi. Bobsaraha. Oh, nice. Det liksom egen lydeffekt og sånn. Oi! Ah! Oh, fuck! Oh, fuck! Oi! Oi! Det! Oi! Jeg tok den. Oh, fuck! Kniven! You died! Ah! Han skjøt meg. Din dumming! Ingen liker deg! Mora di mann! Et eller annet! For jeg vel ikke... Jeg vel på kopp. Kom igjen! Ja da, se han av oppe. Kom igjen, killer! Killer! Du hører I navnet ditt at du ment til å drepe folk, rett og slett. Så, ja. Du vinner dette. Jeg sikker på dette. Å nei! Åh. Det sprekte visst. Ja, vi tappte runde igjen I hvert fall. Men vi har flere runder på oss. Dette går bra. Vent da, skal vi kjøpe en... pump action, MP5. Go! Skal vi se. Jeg har aldri spilt... den nye Counter-Strike, The Global Offensive, så jeg tror denne banen sånn der fra den nye, kanskje. Oh god. Hør at jeg kriger her. Nei! Hva det for noe drittvåpen? Åh, det pumpa gløte. Men jeg fikk ikke drept. Det var veldig dårlig MP5. Jeg tror vi skal prøve å kjøpe pumpa gløte. Pump action. Den virket jo veldig oppe. Den drepte jo uansett. Så jo det I stedet, bare boom, så var jeg der. Hadde ikke sjans til å reagere engang da. De til å defuse bomba, og de Åh, du kan taunte. Åh, nice. Det litt unødvendig, tror jeg. Ope shit. Åh, jeg hater den der dritten her, ass. At jeg suger I det... Eller, hadde jeg fått si suger ved hagle. Det jo. Oi, så kul han så ut. Det her bomba, ja. Sånn ser bomba ut. Ok. Hva, det? Ja, det den nye default skinnet på 1.8. Den så rar, den. Den så merkelig. Criminals wins again. Nå synes jeg vi veldig dårlige her. Tapt alle rundene, vi. Sikkert hacks. Hva det for noe 50 kaliber? Det en sniper? Åh, så nice! Åh, sånn funker den, ja. Ok. I see. Kan man reloade sånn? Ok, da skjønte jeg det. Man reloader ved å venstreklikke, altså slå. Sånn der, da reloader man. Hva det der for noe OP-våpen? Jeg veldig dårlig I dette her I Minecraft, føler jeg. Jeg ikke noe god I Counter-Strike heller, for å si det sånn. Jeg ganske dårlig I det. I don't have enough money. Jeg har blitt fattig nå. Ok, firebomb. Currently disabled, smoke grenade, flashbang. Jeg må jo ha en ordentlig frag. Frag-fag. Død! Jeg vet ikke om det der var blod, den effekten der, men... Shit! Nei, ja, jeg så jo at de kom bak meg. Jeg trykket bare FM to ganger, så jeg det, men det var for sent. Jeg dum, vet du. Jeg veldig dum. De vinner jo lett. Greit, da. Greit. Vi tappte.
Ja, men dette har vært Cups and Crims, folkens. Vi tappte hardt. Husk at dere liker, så snakkes vi neste gang. Ha det bra. Og døra, lysa, oversjekk videokamera sånn.